Jeg er Linda Eide. Jeg har treningsdrakt. Den er litt rød, litt hvit og litt blå. Velkommen til Norske attraksjoner. Dette er han Einar. Si hei, Einar. Han Einar er en ekte norsk attraksjon. Han er nemlig den eneste raringen som er att i Norge som ikke har vært med på jakten på kjærleiken, eller der noen skulle tro at ingen kunne snu. Gratulerer. Tei still. En annen norsk attraksjon er artister du hadde glemt, som plutselig dukker opp i førjulstida for å støtte gode saker. Vi har vært med artisten Caroline Krüger og mor hennes på førebuinga. Storm, ja. Det har Sigvart snakket om. Der går det. Og nå er vi i København, så nå tar jeg med av snakkingen, sant? Jeg skal ikke si noe. Unnskyld. Ja. Jeg skal være med på en Redd Barna-aksjon, og trenger Flotte Redd Barna-aksjon. Du sånn veldedighet da. Flotte greier. Jeg trenger et antrekk som uttrykker min sympati for alle mennesker som ikke har et velsignet liv, sånn som jeg selv. Det forstår jeg ikke. Nei, du må ikke være så beskjeden, Caroline. Datteren min her, hun kommer fra Norge, hun synger, veldig flink å synge. Og i gamle dager så var på fjernsynsapparatet hele tiden. Fjernsynsapparatet hver gang. Har ikke sittet på fjernsynsapparatet bestående, plutselig så var hun på fjernsynsapparatet. Det var helt fantastisk. Mange som snakket om det. Nora Lendje sier hun har vært på fjernsynsapparatet, nesten ikke på TV i det hele tatt. Mamma, jeg tror jeg kan forstå hva vi sier. Snakker dansk, da? Vi kan ikke snakke dansk. Snakker sånn som Sissel snakker, og snakker sånn danske Sissel. Snakker sånn. Ja, har du et antrekk vi kan bruke til en Redd Barna-aksjon? Jeg vet ikke så mye om Redd Barna, men jeg er veldig glad i barn. Ja, jeg tror ikke det fungerer heller. Nei, jeg tror ikke det virker hele tatt det. Du skjønner at datteren min, hun skal være på TV nå. Det er lenge siden hun har vært på TV, nå skal være på TV når hun trenger å få seg et nytt antrekk. Har du et antrekk til datteren min? Har du en jumper til datteren min? Du har en jumper for meg datter. Ja. Ja, nå er det veldig viktig at antrekk ikke kommer i veien for budskapet. Jeg er veldig opptatt av at budskapet skal skinne, ikke bare jeg. Hva? Nå må du synge for han. Nei, hvorfor det? Må synge for han, Caroline. Jeg synger ikke. Det er klart du må synge for han. Mamma. Synge for han nå. Synge for han nå. Hør nå, synge for han. Synge for han nå. Synge for han nå. Synge. Nei, hun tror at jorden er vår mor. Hold fast for vår jord. Looking back, I could have played it differently. Du vet, sångstemme har du etter mor og hemorridene etter far. Mamma. Ikke skap deg. Har du det? Ja. Kunne det være noe? Og den var flott, du. Ja, den ser veldig fin ut. Skal vi prøve den? Det viktigste er at han skjuler svetteringene. Du vet, enormt svett i vår familie. Tante Olga svetter, Øyvind svetter. Tante Svane svetter gjør og strikker på en nå. Så mye svetter hun. Vet du hva, jeg er ikke så opptatt av dette med antrekk. Jeg er mest opptatt av det som er på innsiden. Ja, det er på innsiden, så det er fullt av svette. Nå må du vise. Du kan vise. Og så, tenk deg at du tar applaus. Du vet, hun tar applaus og holder konsert. Du Mamma, applaus. nå holder du. Nå må du tenke, nå klapper de for deg. Nå klapper de. Caroline Krüger sier de. Caroline Krüger sier de. Nei. Må du vise. Vise nå. Du tar applaus. Hjelp! Bevare meg vel! Det er verre enn Tante Svane, du da. Vet du hva, jeg tror vi må gå et annet sted. Jeg beklager, det var veldig fint, men vi må... Prøv han på. Vi tenker litt på det, og så kommer vi tilbake. Ja, Caroline, kan du prøve han på det? Mamma, nå kommer Hva sa du? Caroline, bare beklager. Caroline er veldig pille pytte, og andre satt jo flere ganger. Hun er pille pytte, men så når du pille pytte, så kan du tørke deg i ræva som alle andre.